Det er et løsningsforslag for prøven som vi hadde i dag mandag 15. februar, som handler om atom- og kjernefysikk. Så første oppgave var en flervalgsoppgave, og i oppgave 1 så er spørsmålet hva er S-enheten for frekvens? Og S-enheten for frekvens, det er da hertz. I oppgave B så står det emisjon er når. Og emisjon, det er når et elektron hopper fra et høyere til et lavere energinivå. Så det er tredje alternativet. Så da blir den energien omgjort til lys eller et foton. I oppgave C så er spørsmålet fisjon er. Og fisjon, det er når en atomkjerne blir til flere. Så det er alternativ 3. I oppgave D, så er spørsmålet, vi kan vite hvilke gasser som er i atmosfæren fordi. Og grunnen til vi kan vite det, det er fordi at alle grunnstoffer har unike absorpsjonsspektre. Og der kan man kanskje lett bli lurt av denne nummer 2, emisjonslinjene viser hvilke gasser som er der. Hvis det hadde stått absorpsjonslinjene viser hvilke gasser som er der, så ville den vært riktig. I oppgave 2 så skulle du tegne Bohrs atommodell, og så skulle du bruke helium i modellen din. Så la oss begynne med å tegne to plusser i sentrum, så det er kjerna. Så har den jo to nøytrino også, men dem orker jeg ikke tegne her. Og så har vi da to elektron ut forbi kjerna, og modellen til den bor da, den sier at de ligger i forskjellig energinivå. Så når jeg tegner dem, når jeg bevisst tegner dem på i to forskjellige energinivå, sånn at jeg kan gjøre oppgave B. Så oppgave B det er at du skal bruke tegninger til å vise hvordan emisjon og absorpsjon foregår. Så for emisjon så sendes det ut et lys eller et foton når elektronet hopper til en lavere energitilstand. Og likens for absorpsjon, så absorberes energien når det kommer inn et foton med riktig energimengde, og da hopper elektronet opp til et høyere energinivå. Så her så har vi i toppen så har vi absorpsjon, og på bunnen her så har vi emisjon. I oppgave 3, der har vi en emisjonslinje fra et lysstoffrør i taket som sender ut lys med frekvensen 480 terahertz. Oppgaven, så skal du regne ut hva bølgelengden til emisjonslinja er. Så for å regne ut bølgelengden, så bruker vi formelen at farta det skal være like bølgelengden ganger frekvensen. Og her har jeg snudd den sånn at jeg får frekvensen under her. Så kan vi jo først gjøre det om til en S-enhet, så det her er da 480 ganger 10 i 12. hertz. Og så har vi da C, som er lysfarta, så det er 3 ganger 10 i 8. meter per sekund. Så da har vi det. Så når vi regner ut, så får vi 6,25 ganger 10 i minus 7. meter. Og det kan vi også skrive som 625 nanometer. I oppgave B, der skal vi regne ut hva energien til hvert foton i emisjonslinjen er. Så det vi bruker her, det er loven at endringer i energi, det er lik HF. Så vi har frekvensen, og den H-en her, det er da Planck-konstanten, og den finner vi på side 48, som har denne verdien. Så da trenger vi bare å regne ut, så endringer i energi, eller energien til et foton da. Så vi kan skrive energien til et foton, det er da lik H ganger F.
Og utregningen gir at vi finner at det er energien 3,18. Eller vi kan skrive cirka 3,18 ganger 10 i minus 19 joule. Så i oppgave C så står det at lyskilden sender ut 3,14 ganger 10 i 18 fotoner hvert sekund. Hva er effekten til emisjonslinja fra lyset? Så det vi egentlig har da, det er jo energien til ett foton, og så har vi noe som skjer 3,14 ganger 10 i 18 ganger per sekund. Så det her er jo hvor mange hendelser som skjer i et sekund, så vi kan kalle det frekvens. Og hvis vi tenker på effekt da, så har jo det, hvis vi sjekker enhetene watt, så er jo det det samme som joule per sekund. Og det gir jo kanskje mening at du må gange hvor mange fotoner som sendes ut hvert sekund med energien til hvert foton. Så da med andre ord så er effekten P, den er da lik energien til fotonet, og gange det da med frekvensen. Og hvis vi regner dette ut, så får vi at det er cirka lik, så hvis vi avrunder det tallet her, så blir det cirka lik 0,999 joule per sekund, eller da watt. Oppgave 4. Hydrogen er det enkleste grunnstoffet. Regn ut energinivåen E1 og E3 for hydrogen. Så da bruker vi side 34 i fysikktabellen, og her står det Bohrs modell for hydrogenatomet, og så står det energi til nivå N er lik minus Bohr-konstanten over N i andre. Så det første vi skulle regne ut, det var E1. Og E1, det er da lik minus B over 1 i andre. Så må vi finne Bohr-konstanten. Og den finner vi på side 48, sånn som i forrige oppgave. Så Bohr-konstanten er 2,18 ganger 10 minus 18 joule. Så for grunntilstanden, eller energinivå 1, da, så får vi minus 2,18 ganger 10 i minus 18 joule. Eller som noen har skrevet, minus 2,18 atto joule. For energinivå 3 så får vi det samme, minus B over 3 andre, altså tilnærmet lik minus 2,42 ganger 10 i minus 19 joule. I oppgave B så skal vi regne ut bølgelengden til lys som kan absorberes for energiovergangen fra E1 til E3. Så her så må vi kombinere to regler. Så vi har først at endringen i energi, altså den energien som blir absorbert, den er da lik den energitilstanden som er slutt minus den som var start. Og så må vi bruke at dette skal være lik HF. Og i tillegg så må vi da bruke regelen om at F, det skal være lik lysfarta delt på lambda. Slik at vi kan bytte ut den F-en som er i HF, altså den F-en som er her, med den F-en. Og den F-en er jo lik C delt på lambda. Så hvis vi putter alt sammen, så får vi endringer i energi. E3 minus E1. Og det skal være lik H, og så bytter vi ut F-en, C delt på lambda. Og så skal vi løse for lambda. Så da ganger vi med lambda på begge siden, og så deler vi på E3 minus E1. Så vi får at lambda er lik HC delt på E3 minus E1. Så hvis vi regner ut, så finner vi ut at dette er da 1,02 ganger 10 i minus 7 meter, eller da, jeg skulle avrunde her, så er det 1,03, altså 103 nanometer.
I oppgave 5 så står det: «Hvert sekund mister sola 4,3 tonn masse på grunn av fisjonsprosessen.» Her skal det stå fusjon. En feil i oppgaven. «Regn ut hvor mye energi som frigjøres av solens fusjonsprosesser på et år.» Så det vi har, det er endringer i masse, og det var 4,3 tonn. Og da bruker vi side 36 av fysikktabellen, der vi finner at hvileenergien den er lik m ganger c i andre. Så den massen som endrer seg, den blir da omgjort til energi. Så da skriver vi det slik som dette. Så endringen i hvileenergien, den er det samme som endringen i massen, ganger lysfarta i andre. Så hvis vi setter lysfarta her borte, 3 ganger 10 åttende meter per sekund, så kan vi regne ut hvor mye energi som forsvinner hvert sekund. Så hvert sekund så stråler da sola ut en energi på 3,87 ganger 10 i 20. jul. Så for å finne ut hvor mye energi det her er på et helt år, så må vi da tenke oss at det her er da effekten til sola. Så effekten er da 3,87 ganger 10 i 20 watt, ettersom at det skjer hvert eneste sekund. Og så tar vi også og regner ut hvor mange sekunder som er i ett år. Så ett år, det er da lik 60 sekunder i minuttet, og så har vi da 60 minutter på en time, så har vi da 24 timer i et døgn, så har vi 365 døgn. Så det skal være så her mange sekunder. Så dette er jo med andre ord tida, og så har vi da at energien den skal da være lik, eller den totale energien den skal da være lik effekten, gange 10. Og vi har effekten der oppe, og vi har 10 her sånn, så da tar vi bare regne ut. Og det blir da lik 1,22 ganger 10 i 28. jul. Så i oppgave 6 så står det at radium, gass, og her var en tilfeil, fisjonerer spontant til polonium. Så første oppgave er, hva er reaksjonsligningen for fusjon? Så det første vi kan gjøre, det er å slå opp på side 1, eller første siden i fysikktabellen. Og der så finner vi periodesystemet, og radion, det er da, har atomnummer 86, og polonium har atomnummer 84, så det er to protoner i forskjell der da. Da kan man kanskje tenke med en gang at det er, jeg snakker om en alfa-stråling her, altså en alfa-partikkel eller en heliumspartikkel som forsvinner når vi går fra radon til polonium. Og så slår vi opp på side 19 i fysikktabellen, og her så finner vi da forskjellige nuklider, og her så har vi radon på 86, så den finnes i to varianter, og da ser vi at den sender ut alfa- og gamma-stråling. Og gamma, det er da lys eller fotoner da. Og så mister den da, går herifra da, og så minus de partiklene som er der. Så da har vi allerede funnet ut hvilken annen partikkel det er snakk om. Så det som sto i oppgaven, det var det at vi skulle gå fra radon og til polonium. Og så var det da en ukjent artikkel, og hvis vi ser der da, så var det en alfa-partikkel, så en alfa-partikkel er jo en 42He. Så la oss velge den varianten av radon som har 222 nukleoner, 222, så det samme om vi tar 222 eller 219. Så de 222 nukleonene her da, de skal bli omgjort til disse to, og pluss energi. Så da må vi huske å sette på pluss energi her. Så pluss energi. Så de 222 som er her, de går til disse fire som er her borte, pluss de som eventuelt ligger i polonium. Så da tar vi jo
222 minus 4, så det blir 218. Og da kan vi jo kikke om den finnes, så hvis vi kikker på polynom, så har den en 218 her da. I oppgave B så står det, hva vil det si at ladning er bevart i fusjonsprosessen? Så det betyr at i en sånn prosess så er det ikke noen ladning som oppstår eller forsvinner. Så hvis vi også skriver i reaksjonsligningen vår, hvis vi skriver ladningen her nede, så det er antall protoner, så ser vi da at de 86 her i radon, og her har vi bare 84 polonium. Og det betyr at vi må ha to plussladninger i den partikken her, da, altså helium eller alfa-partikken som splittes ut av radongassen. Oppgave C. Regn ut hvor mye energi som frigjøres i fusjonsprosessen. Så når radon splittes til disse to, så kan vi regne ut massedifferansen for de tre partiklene. Så vi finner massen til radon her nede, og så finner vi massen til polonium her sånn. Og så finner vi også massen til helium på forrige side av tabellen, altså side 17. Så vi har de massene her, har vi massen til radon, og massen til polonium, og massen til helium. Så regner vi ut differansen i massen, og det er jo den massen som vi hadde før, minus den massen som vi er etter. Altså masse til radon, minus massen til polonium, minus massen til helium. Og da finner vi ut at den masseendringen, den er da 0,006 U. Og konstanten U, den finner vi på bakerste side i fysikktabellen. Den er jo da 1,66 ganger 10 minus 27 kilo. Og så har vi da at endringen i energi, altså hvileenergien, den er da lik endringen i massen gange C i andre. Og setter vi inn verdiene i kalkulatoren og regner ut, da, så får vi at en slik reaksjon tilsvarer da en masseendring som tilsvarer en energiendring på 8,96 gange 10 i minus 13 joule. I siste oppgave så skal vi anta at halvparten av energien overføres til den letteste partikkelen i fusjonsprosessen. Og så er spørsmålet, hvor stor fart får den letteste partikkelen? Så hvis vi ser på massene til de tre partiklene som vi snakker om, disse her tre, så er det jo heliumet som er lettest, det er bare 4 U. Og da tar vi halvparten av energien som er gitt i oppgaven, altså halvparten av delta er 0, og det skal da være lik den kinetiske partikkelen til kinetiske energien til partikkelen. Så det er en halv, og her er da massen til partikkelen, helium, og så farta i andre. Og hvis vi snur denne formelen, så finner vi ut at hvis vi ganger med 2, så forsvinner en halv på begge siden, og så kan vi dele på massen, og så tar vi kvadratrota. Så da finner vi at farta er lik kvadratrota av endringer i energien delt på massen til helium. Og setter vi inn verdiene, så finner vi at dette blir tilnærmet lik 1,16, og så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ganger 10 i 20 meter per sekund.